Ja, kjære seere og lyttere. Vi har i 4 bolker snakket om omskjæring. Den forferdelige skikken hvor man tvangsomskjærer små guttebarn og mer eller mindre skamferer, maltrakterer disse lille penisene, denne tissetassen på småguttene, og hvor man av religiøse grunner driver med denne virksomheten. Og hvem er det som driver med denne virksomheten? Jo, det er legene. Og hvordan kan vi forestille oss at legene med den høye etikken og den vitenskapelige innstillingen som de i utgangspunktet har, hvordan kan de underkaste seg politiske og religiøse doktriner som sier at dette skal de gjøre, og det er egentlig det de går inn for? Det er, ja, se for deg på sykehusene når de går løs med kniven og med saksen og med bedøvelsesmidlene, og når blodet spruter. Det er tortur, kjære venner. Det er medisinsk tortur. Og hvordan er det mulig at norske leger kan gå med på dette? La meg da skyte inn at da denne nye loven ble vedtatt fra 1. januar i fjor, så sendte jeg til samtlige sykehus som drev med denne praksisen, eller som måtte kunne komme til å drive med denne praksisen, et brev hvor det sto, og jeg skrev det på et medmenneskelig plan. Jeg skrev: vær så snill til tillitsvalgt lege ved barnekirurgisk avdeling, samtlige 30-40 sykehus. Vær så snill, ikke skjær eller klipp i penis til guttebarn med kjønnslemlesting som resultat. En slik handling står i motstrid til legeetikken, til legeerklæringens, denne eden som legene i utgangspunktet har avlagt for sin gjerning, og som sier ganske kort, legen sier: jeg vil bruke mine evner for det beste for mine pasienter, i samsvar med min dyktighet og min dømmekraft, og aldri volde noen skade, heter det. Og den skaden som de gjør, det er at de i mange tilfeller ødelegger kjønnsorganene til disse små guttebarna, som innebærer skade på seksuallivet hele det voksne liv. Og jeg har skrevet nå til Legeforeningen og spurt, og da må jeg først skyte inn at vel er det så at de aller fleste legene i dette landet sier nei, dette vil vi ikke være med på, dette vil vi ikke bidra til. Og de har store problemer, muslimene, å få andre til å få gjort disse inngrepene. Og bra er det. Men det er noen leger. Det er noen leger som gjør det. Og jeg har spurt Legeforeningen, hvordan kan man være medlem av den norske legeforening og drive med medisinsk tortur? Jeg har ikke fått svar på spørsmålet, og sannsynligvis vil jeg ikke få det. Men det som nå skjer, det er at denne loven, som er en skandale fra A til Å i et sivilisert kultursamfunn som det norske,
Den har nå vært praktisert fra 1. januar neste år i 2 år. Og da skal Helsedirektoratet, som det het før, og politikerne såkalt evaluere denne loven. Og jeg har bedt Legeforeningen, sørg nå for sivil ulydighet. Sørg for at denne loven trekkes tilbake, slik at vi får en situasjon med sykehusene hvor medisinsk tortur opphører. Takk for oppmerksomheten.